Tog tutje King James Bibeln til først, Johannes evangelium. Johannes 8, vers 3. All things were made by him, and without him was not anything made that was made. Öll ting var gjørd av honum, og utan han var ikkje nekka ting gjørst som var gjørst. Jesus ein lutur, eller Jesus en personer? Skapte God fægir vi bruk av Jesus, eller Jesus en personer sjálfur som kunde skapa sjálfur? Ja, så visselig som han god, han ikke fægiren, fægiren ikke sonen, sonen ikke fægiren, heilig anden ikke fægiren, fægiren ikke heilig anden. Tar trutjer etskilde personer, men ein god. Og hver sinne leie der lykka nek god som nekkar annar, av Taimon Trimon. Noi vissuliga skaptu tar allir, god fægir, god sonur og god heilig anden skaptu allir. Og tog tar man tåsar Jesus, eller tar det stender Jesus, så var det skapt av honom. Han skapte. Hvis vi færre til Kolossebrev 8, vers 16. For by him were all things created, that are in heaven, and that are in earth, visible and invisible, whether they be thrones or dominions or principalities or powers. All things were created by him and for him. Tåsande her Jesus. Han skapte visselige. Ta god skapte, så skapte Jesus øysene. Ta det så stender om han, så stender det at det var skapt av honom, ikke vi honom, av honom. By him. Ja. Jeg bor i Hetlandet i 5 år, jeg skola her, og jeg minnes da vi skriva en stol, eller vi hadde list, så jeg teknet en tekning til et eller annet, så skriva jeg under by Sjur Høygård. Av Sjur Høygård. Og da det så stender i King James Bibelen were made by him, så det han som gjør det. Det det mest nærliggende. Og det egentlig at dette betyr. Og en pregtekst om det Kolossebrevet 8:16. Det var Jesus som skapte. Skapte så fægiren ikke? Jo, God skapte. Men det stender nekvastand at God har skapt. Hvis vi færer til Efesus 3:9, så tar en tekst som lyser etter egentlig vel. Efesus 3:9, and to make all men see what is the fellowship of the mystery, which from the beginning of the world hath been hid in God, who created all things by Jesus Christ. God skapte allar luter vi Jesus Kristi. Men det var egentlig Jesus Kristus som var gjerningsmæveren, utføreren. God fægir gav på, God fægir sier hva han ville, men sonen var gjeraren av det. Ja. Hvor stod hatta litt Jesus opp, her som han er. Han er her. Han er en personer, og han er god. Og han var ikke et ambo, han var ikke som en hemar i hånd fægirsens, ta i fægiren skapte. Nå fægiren, soneren og halvtjanten skapte. Gjør så vel. Johannes 8:14. And the word was made flesh and dwelt among us, and we beheld his glory, the glory as of the only begotten of the Father, full of grace and truth. That are only begotten. Ein fægir gitur, og ein mauer ber, det vil si ber i heim, hun føyer. Men hva fægirsens versk? Han gitur. Hvis fægiren hever gitt sonen, så han hans herre.
så han hansara av honom, runnen ut ur honom. Og det det som Jesus og det man fortalt at av griskon dette året her, homogenes, og genes har vi a generera gjerra, det fra molekylstøye, det fra sastøye, og alla veien opp, inntil han vil føtter. Hvis Jesus Guds homogenes, så han sier øyn gittne. A gitta til at til å være han som eier øyn helt fra byrjan av. Ja. Og vi vet at det tar Jesus på gitt, han var til æren til, han var til i himmelen. Som menneskesånden øysene. Esekiel så han, og Jesaja så han. Og i himmelen tar seg en menneskesån her, og Daniel så han øysene. Og i Gamla testamentet, menneskesånden i himmelen. Og Johannes 3:13 sier øysene til at med han være i hjørnet, være han øysene i himmelen. Johannes 3:13, la meg lese til. And no man hath ascended up to heaven, but he that came down from heaven, even the Son of Man which is in heaven. Men her var han av hjørnet. Han sier til at ånden stiger nyer fra himne, utan han som kom fra himne. Til Jesus selv, han kom fra himne. Utan menneskesånderen som i himne. Så han var i himne i Østentå. Til jeg god alla steder nærværende. Til røyta hans fasettum. Omnipresent. Ja. Så at, og i første King James stendur således når Johannes 8:14, og året var gjørst kjøtt, og dvaltist okkara mittlun, og vi sko av dord hansara, dordena som av hinnun øyn gittna av feirinun, fotla av nøye og sannløyga. Ja. Og som pregvtekst, la meg gjøre det en pregvtekst, jeg skal ikke si at jeg gjør det hvert øynstakt for det, men jeg skal gjøre det en pregvtekst om hatta. Til Hebreerbrevet 8. Hebreerbrevet 8. Ja. Vers 5. For unto whom of the angels said he at any time, heter det salmen? Salme, minns jo 2, lottlanda. Thou art my son, this day have I begotten thee. Henda det have I gitt til sjálvande. En feir ber ikkje. Nei. Sars du, var det til at han var fødder til hans herre, så kunne en mauer, så kunne jo født han til hans herre, men han utan at han var hans herre gittne, utan at han var fra honom. Det kjenner vi til. Det er koner som varna vid baden, vi øren, men så vet jeg det ikke hvor papen var til å være nekkere leislater teiser, nekkere hårer. Men så det med over her, ta i baden skal føast, heter det noe henne, og så var det her, så var det bare sagt, ja, han papen. Og baden var egentlig født til hans herre. Og han teker det som sutt. Nei, så det ikke ved Jesus. Ta i han var gjiten i mauløven og ta var det god som gætan. Les Lukas 8. Les Lukas 8. Sagt, du skal alltid prøve så tingene av Guds ord. Guds ord sier det er god gætan. Ta i han Guds ånd gittene og en tjanna. Ja. Halleluja. Ja. La meg finne at her i første King James på, ja. Lukas 8:35. Jeg leste i ensko her. And the angel answered and said unto her, the Holy Ghost shall come upon thee, and the power of the highest shall overshadow thee. Therefore also that holy thing which shall be born of thee shall be called the Son of God. Ja. Hon var funnet ved baden av halvandanen.
Hon var funnen vera vid baden av halkandan. Matteus 8. Nu føing Jesu Kristus vera hesa vois, ta I som mor hans Maria var trolova Josefe, avrent he kom saman, var hon funnen vid baden. Funnen vera vid baden av halkandan. Jeg forget så Jesus og Mauluv og Mario, haljanten. Haljanten god, han ikke feiren, men tar på kan annan tar ein god, tar god feir hans herre. Bokstavliga og verliga. Ikke så vel. Johannes 8:22. Her en setningur som manglar I Bibelen til Dale Victor. Johannes 8:22. Han ta som kommande attan av meg settur fremre enn til disse årene her, settur fremre enn Johannes 8:22 I King James. He it is who coming after me is preferred before me. Before til framom. Before kan hava nekva tutningar av enskun. Is preferred. Settur fremre enn Whose shoes latchet I am not worthy to unloose. Løyde etter hessen årene under Bibelen til Dale Victor, du finner det ikke. Om du løyde vil Lasara, så finner du det ikke. Og lommalikt, og sjøvneiko, du kan løyde av ødelen døgnått, du finner det omgang du tar mangla her. Han som kommer attan av meg, som ikke verdre løyde tvønnsnar tja, settur fremre enn stender sju her. Hatt av Bibelen til Dal, Bibelen til Victor, hvis man kan kalla det det. Han som kommer etter meg, og som ikke verdur at løse skaurøymene tja. Disse årene her settur fremre enn mangla. Ja. Johannes sier vi gjør noen at en profeter, ta væran. Det sier han ikke, men ta væran. Vi vet at det var Jesus prøysa jo, sier at det var ingen større enn han fødder av kvinner. Han var den største av profeten i det gamle testamentet. Til seg han bær Jesus klarast vittnesbord. Du er ikke en større profeter enn det. Hvis du løy I falskje til Jesus, Jesaja så han profeterer akkurat, Moses så han, og sjøvnen, og skriva I profetstommen. Men her var en som tala I, ljøslivande, og som gav stafetten av videre. Johannes døybaren. Og han sier om Jesus at han settet fremre enn he's preferred before me. Så hadde han vittnesbord om Jesus. Han skal ha vi om I Bibelen. Det skal jeg bare der fortelle. Legg du ikke ut det, så det ikke synd ut der. Johannes 8:42. And he brought him to Jesus, and when Jesus beheld him, he said, Thou art Simon, the son of Jonah. Thou shalt be called Cephas, which is by interpretation a stone. Ikke en klettur. Hatt ratteliga avgjerande. At Peter bare en støynur. Kristus kletturen. Peter på en dans som ikke klettur. Skal det bare fortelle folkekirkene og katolske helvetes skøtjene. At det var alt å si. Og griskon vil Jesus kalla vår, ta han I kletten, det var kalla Petra, til en klettur. Men Peter vil kalla vår Petros, og det en støyner, ikke en små støyner, men bare en støyner. Akkurat som hvis du leier et hus, eller leier en gær, han grunt, han slukestøyner. Han en støyner og I bygningen som Kristus har lagt, her som Kristus hotnastøyner nå. Men Kristus som kletteren, her det andre grik står, som ikke en klettur. Og Peter ikke en klettur, skal jeg fortelle til katolikken. Han ikke noen klettur. Kristus ikke bygd sånne kyrkja av Peter. Han har bygd sånne kyrkja av seg sjølvan. Men Peter var en støyner som ble limer I hans kyrkja, som Anna kunde standa av til at han heier en oppenbering av hvor kletteren men kletteren Kristus, skal jeg fortelle deg.
Hade rätteliga grundläggande. Då har vi finnet til rett nu i første King James, første Bibelen i første King James, Johannes 8:42, og han sier, han førte han til Jesu, og ta Jesus skoa han, sier han, «Tu erst Simon, sonur Jona. Tu skal være kallavur Kefas, som vid tøying ein steinur.» Peter stakkalen en steinur. Lat oss nu lesa til her anskrämliga lorstiska dal. Og han førte han til Jesus, men Jesus hukte jo på han og sier, «Tu Simon, sonur Jonasar, tu skal være kallavur Kefas, som utlagt Petros, det klettur, det det slett ikke. Det en steinur. Petra, det en klettur. Og det året som stender i Matteus 16. Achan. Hva det stendur? Matteus i Lukas her, det blir slik til. Matteus. Matteus 16. Og i første King James. Vers 16. Og Jesus svarer, sier vi han, «Valsigna var erst to Simon bar Jona, til at kjøtt og blå hever ikke åpenbæret her til, men feir moen som i himne, til at han sier at du Kristus, sonens livande Guds, på en åren. Og jeg sier også nu vidt til at du Peter, og på henda klett, her stendur ikke det samme året, her stendur ikke Petra, her stendur Petros, og på henda klett, men det vil si og på henda støyn. Ville bytja kyrkjumøyna og postur helvedes skulle øyfa iverva i møte tøy. Ja. Ja. Hvis du kyrkjan de som øyt ved Kristus, kyrkjan ikke de som bygd av Peter, hatt det rettelig grunnleggjande, og det skal du få inn, kyrkja vel. Den neste Johannes 2:20. And King James, Johannes 2:20, and saith unto him, every man at the beginning doth set forth good wine, and when men have well drunk, then that which is worse. But thou hast kept the good wine until now. Han sier, have well drunk. Hava vel drukje. Ikke well drunk. I røvrige, have well drunk. Ha drukje vel vilja. Drukje nok. Og sier vi han, hver med å byrja vi setter fram godt vin, og ta i menn hava vel drukje, første King James altså, ta i menn hava vel drukje, ta det som verre. Men to har gått til å gå vin inntil nå. Dette må så hva Dahl Victor sier. Dahl, hver med å setter først, hittar gåa vin fram, og ta i det varne drukner. Henta Bibelen her, som kan kallas det, sier det at folk her kan løse det og sier at menn som var her i Bittlup snakka om hver vi annan, at leseren kan halda det, at folk var drutje her. Og Jesus gjør dem morvun, så de kunne bare drekka seg skuit. Og jeg har hørt ofte trettast vi folk ut av gøtene, og de sier at Jesus gav folk til å drekka. Jesus tar så du selv her i drukk og bla bla bla, og spottarene bruker det til å spotta vi. Da Jesus så at her i engelsk King James, at det stendt slett ikke tar våre drukner, men tar du drukje nok, eller drukje vel vilja. Hetta sa jeg øyne fra 2004. Hetta var øyne av grunnen for at jeg begynte å bygge og gå i meg. Her rukker ikke rett i første Bibelen. Jeg begynte å søke det lengt åren, var du. Bibelen tja Victor. Hver med vår
setur fyrst hitt gaua vojni fram, og ta i tar våren drukner. Samma avskilje her. Nei, ta i tar hava drutje, ta i tar vel hava drutje. Ta i tar hava vel drutje, ta det som verre. When they have well drunk. Og jeg kan at her, til at i Israel var du, tar høyde samme året for å fermentere som for å fermentere vin. Vin var bare vin. Men tenk kanskje atle at de tryggvande har ikke drukket fermentere vin. Når de drukket vin til vattnet var så skittet, det var ikke drekkende. Ja. Og Jesus drakk ikke vin, helt ikke læresvånene. Nei, jeg røver ikke. Jeg røver ikke. Johannes 3:15. At hver som helst og tror av han skulle ikke glætast, men hava evet liv. That whosoever believeth in him should not perish, but have eternal life. Bibelen av Viktor. Fyrir hvert han som tror skulle hava evet liv i honom. Ikke glætast manglar. Dal. Til dess at øyne hver som tror skal hava evet liv i honom, skulle ikke glætast manglar. Det manglar her. Det manglar ikke i King James, eller første King James. Det det henne som brukar. Johannes 3:36. He that believeth on the Son hath everlasting life. And he that believeth not, believeth not the Son, shall not see life, but the wrath of God abideth on him. Han nu tror av sonen hever evigvarande liv, og han nu tror ikke sinnen, skal ikke suttja liv, men Guds vrøye vil verande av honom. Det er 17 her, så det er fyrre sier, han nu tror av sonen hever evigvarande liv. Til trygg. Det trygg vi fleste vi. Og han nu tror ikke sinnen, tror ikke hans åre vi øren åren, skal ikke suttja liv. Hva sier det alle, Viktor? Viktor, han og tror at sonen hever evet liv. Ja, det er rett. Men han og ikke vil loja sonen, ikke akta. Så her er det til at akta til å si gjerningar, som er til 17 her. Han og ikke vil loja sonen, skal ikke søtja livet. Det er ikke rett. Dal, han som tror at sonen hever evet liv, men han som er sinnen og avlojen, det er samme her. Tar setta luttning i stedet for trygg. King James er det trygg. Johannes 4:42. And King James, and said unto the woman, now we believe, not because of thy sayings, for we have heard him ourselves, and know that this is indeed the Christ, the Savior of the world. The Christ, the Savior of the world. Kristus er frelsare, heimsyns. Første King James. Og så vi kvinna, nu tryggva vi ikkje vegna tøyna framsøgn. Til vi hava hørt han sjálfur, og vite at hesen er verilig Kristus, the Christ, frelsare heimsyns. Kristus, frelsare heimsyns. Det er altså lorst. Ja. Og vi konna søtt og tar, vi tryggva nu ikkje langt for å tale tøyna. Tøya sjálfur hava vi hørt, og vi vite at hesen er av sånn frelsare heimsyns. Hesen er frelsare heimsyns, ikkje Kristus. Derfor binder ikkje Kristus vi frelsare heimsyns. Held ikkje Viktor. Og så vi kvinna, nu tryggva vi ikkje langur av tøy som du har sagt. Tøy nu hava vi sjálv hørt, og nu vita vi at hesen er sannlega frelsare heimsyns. Så var signaver. Thou art indeed the Christ, the Savior of the world. Hette ikke bare King James. Hette er alle tekstus, receptus, tekstfamilien. Hun sier det her. Du sier Bibelen tja Luther og Kong Christian henne satte og isne det. Og alle Bibelen har holdt atter til 1500 trus, tar de sko. Ja.
En annen grund i 5. kapitlet til Johannes om fragrønsene om lamna mannen vi Betesda. Her i vers 3 og 4 stendur i Bibelen Tjadal, som en høyla alexandrisk perversion. Her stendur så klampur og så stendur så han under hese årene stand ikke ut om eldste og best og handriten. Det kanskje eldst, men det ikke best. Det tvei alexandrisk handrit, Vatikanus og Sinaiticus, så er 3 som heter Alexandrinus, som ta moderne teksten bygger av. Og det alt gnostisk pervertera i handrit, så har vi et hev av handriten når i Grekaland og Syria her, og London rundt om her, Georgia og Armenia og Erastane. Den første latunska, den gamla italska og valdensara Bibelen, som har alle disse versene ukritisk. Men så til kommer menn til Bibelna, søgen 18 forskjellen, som skulle øydes for å være lærder, men tar fyllt til verslige lærdommer, som vi slett ikke støller på. Vi kan ikke greve og løyde etter eldst. Hvorst du, hever du et hev av handriten, og du hever etle gommel, og kanskje minne gommel, kanskje for 11 og 1200, men de er jo et løyka. Det er tekstus og septus, det er alt løyka. Men du er ikke det nekka komplett, gammalt, etle gammalt. Men så er det til en neksterskere vittnesbord om til at det er en røgn tekstur, og til at det er en røgn sted, Antiochia i Syria, og Konstantinopel i Grekalandet, det var røgnstø. Det var Alexandria ikke. Det var høvesettet til agnostikeren, det var det skittneste sted som fanst. Og her finner du ikke 2 handler som er lyka. Så har det alt vært korrupteret i. Og det har du gamle vittnesbord om, tar skriva langt ta i første alt, at det var mennesker som korrupterer av Guds år. Og her finner du også til at det var omkring som hadde vi Oregon å gjøre, som korrupterer av Guds år, her nede i Alexandria. Tar visste du da, ærestene. Men i King James leste du at her, det stender ikke klampor om nekka, eldst og best og handriten, har ikke her og i. Og så hadde du satans år, som så iva om Guds år, jeg vil si ikke hava det om denne Bibel. Jeg vil høver ikke, jeg vil ikke søtja det. Jeg vet at god og var sitt år, og det var han gjørst i Jøgnen Syria, Antiochia, og Grekaland. Og god har haft omsjøvn vid til arbeidene som Jack Fyrisje under reformasjonene. Under reformasjonene tar sauna og rønsa og tekstus receptus, og tog det til at malene. Og det er den av Bibelen. 100% sikkert. 100%. Johannes 5:16. And therefore did the Jews persecute Jesus and sought to slay him because he had done these things on the Sabbath day. Og tess vegna søktu jødaner at Jesus og røyndu at bæna honom. Sought to slay him, røyndu at bæna honom, røyndu at drepa han. Av tog at han er gjørt hisa luter av sabbatstenen. Hessen setningen her, røyndu at bæna honom, stender ikke i Bibelen til alle Viktor. Du skal ikke om der. Johannes 5:30. Sørsta part. But the will of the Father, which hath sent me. Første King James. Men vilja fægersins, som har sendt meg. Bibelen til Viktor. Men vilja hansara, som sendte meg. Hansara, ikke fægersins. Så du hansara. Bibelen til Dal. Så du Bibelen til Dal og Viktor er egentlig samme Bibelen. Annor er klassisk først, og hinn er snatchemals først, men det er egentlig samme Bibelen. Her er han jo monera.
Jo, tanja Victor en ton frejar. Men vilja hans som sendte mig, sier Dahl. But the will of the Father which sent me. Det är det som man ska säga. Det är samma som King James. Johannes 5:39. Search the scriptures, for in them ye think that ye have eternal life. Så här stannar den på. Kan ni skrifterna? Search the scriptures. Första King James. Kan ni skrifterna? Det har jag alltid att göra. Jesus avtalar det inte för att han kan av skrifterna. Men det gör han i Bibeln till Dahl och Victor. Tid rannsaka skrifterna. Du är ut heimen halta tid att det av evigt liv. Ja, det här var vi. Hvis vi finner Jesus ut av Bibeln till Victor, hvis man kan kallas det, tid rannsaka skrifterna. Tid rannsaka skrifterna. King James sier, search the scriptures. Det gjør det da røstene. Og tar helt ut det at du hadde evigt liv og tog jeg kan ha skriften her. Men til det at du hadde ikke funnet han. Tog jeg vil ikke tryggva. Men det var han som stod bare fram av fyrdommen. Jesus, som skriften vittnar om. Men Jesus får omgående og sier omgående vi nærkran, du kan ha skriften her. Akkurat det er noe vanligt. Hva gjør du det til? Helt du til at du er evigt liv i skriften? Ja, det her var vi så sannlige. Det var vi så sannlige. Øysen i Are Nødja Testamentet var givet, hva skrifter brukte frumkyrkjan ta? Hva skrift brukte Filippus evangelister til at sannføre Etiopimannen? Han brukte Jesajas bok. Og ta Jesus var risen, møtte han två mannen som var ved til Emmaus. Og han sannførte tøyr ut fra Moses og lovene. Alla lodene vi vidjan seg sjálfun. At Kristus 80 luja og dodja og alt det der, og rus opp at 3 dagen. Han prekva ut fra skriften. Og det stender også i gjerningen av apostlene at Paulus gjør det samme, og i synagogen. Så vi er så sannlige kan av skriften her. Men ta øyre være vi trygg. Og ta øyre, så er du, og tjåkon som har funnet Jesus. Her gjør det en mer mening. Men han nokte dem ikke kan av skriften her. Han gav dem båd om å gjøre det. Og King James. Johannes 6:33. For the bread of God is he which cometh down from heaven. The bread of God is he. Han. Først King James. Til brei Guds han som kommer nye fra himmelen. Sjølvande. Ikke te, men han. Men i Bibelen tja, Victor, brei Guds te, og ikke kommer nye fra himmelen. Hva det så te? Og hva kjens ting? Nå, det han. Dal, til brei Guds te som kommer nye fra himmelen. Satanisk skræpa. Johannes 6:44 er et rattelja. Victor. Ting som manglar. Temmelia. Ja, det forteller jeg der. Og heldig du ikke det, så er du støynhamrande deier og blindur. Det er saman til drumpur. Johannes 6:44. Verily, verily, I say unto you, he that believeth on me hath everlasting life. FKJ. Sannliga, sannliga, sier tikkun, han og trur av meg, hevur evigvarandi liv. Dal. Sannliga, sannliga, sier tikkun, tann som trur hevur evigt liv. Tann som trur. Trur av hvert? Buddha, Allah, Hare Krishna, Muhammed. Det er ikke lukka mykje hva du tror av. Tann som trur av Jesus
Ikke bare tror at han var til eller til, men som setter sånne trygg på han. Jesus mot avlit. Jeg har lite meg selv han opp til hans herre. Han min frelsere. Viktor, sannelig sier til han som tror hever avliv, det passer slik. Kostførtlig. Men han som tror av meg, ta det Jesus som sier det, han hever avliv, det er sannløgjen. Det er så vel. Johannes 6, 9, Johannes 6, 9. And we believe and are sure that thou art that Christ, the Son of the living God. Og vi tryggva og viser ui at du ert hin Kristus, sonur hins livande Guds. Kristus, sonur hins livande Guds. That Christ, the Son of the living God. Hatta sier textus receptus hanrit. Bibelen av Viktor, hvis hun kan kallas det. Jeg kallar den ikke noe bibel. Jeg kallar den en alexandriska perversion. Ikke av Guds åre, men bare en alexandrisk perversion. Du kanst ikke pervertera Guds åre. En perversion av Guds åre er bare en perversion. Ta det ikke langer en bibel. King James Bibelen er Bibelen. Johannes 6, 9, og vi, Viktor, vi tar tro og finner at suttja at du er hin høylei Guds. Ikke that Christ, the Son of the living God. Og Bibelen til at det er lort til dal, og vi tar tro og vita at du er hin høylei Guds. Piss og papur. At det er ikke Guds ord. Thou art that Christ, the Son of the living God. Ja. Jeg skal få etter Luther og kong Christian. Boja mer. Johannes 6, 9, oi Luthers Bibel, die Heilige Schrift. Und wir haben geglaubet und erkannt, dass du bist Christus, der Sohn des lebendigen Gottes. Ora rätt, lika som King James. Kong Christian satte, fra 1640. Johannes 6, 9. Og vi har troet og erkjent at du er den Kristus, den levende Guds sønn. Hette er jo Bibelen. Hette Bibelen. Hette Bibelen. Hon er Jesus, lytter han holdt opp her, og sier hvor han er, og i øynene hvor han steg, sier hun det rett, og hon lytter, her sier Jesus alltid hagre, men i den alexandriska svasten her er det grått, alltid lagre. Så at det er en spurninger om hesi hava skriva Guds ord opp etter, eller om hesi hava pervertera Guds ord nyr etter. Jeg vet hva det hent. Hvis du ikke vet det. Jeg vet hva det hent. Sånn kristin tår ikke nesta Guds ord. Ikke øyne til han øynast i øyne. Tår ikke rønja det. Jeg tår ikke rønja Guds ord. Jeg har ikke røngt. Jeg har ikke spilt. Jeg har tøyta så rett og loika som jeg overhøver kan. Nastan for. Men det er en smøyde for. Det skal du forstande. Johannes 6:8. Go ye up unto this feast. I go not up yet unto this feast.
I go not up yet. Jeg fer ikke nian enn til dessa hatøyna. For my time is not yet fullcome. Han sier not yet. Til at da tar vår farne så får han. Han sier ferdig tid, jeg fer ikke enn. Og i Bibelen til Dahl sier han ferdig tid, jeg fer ikke. Og så får han allikevel. Det gjør Jesus til en liknare av oss to. Så du sier oss du gjør at annars sort han liknare. Jesus sånn og Guds Bibelen sier at han ikke synder, han synder i omgang til. Så hvis skriften sier til at han lei, så han en liknare, ja, men så han synder, så han ikke, så kan han ikke frelse okken, så han blei ikke høylagt. Først King James, ferdig tid nian og hessa hattøy, ferdig ikke nian enn og hessa hattøy. Nå, hatt første utgave, la meg lese utgave. Ferdig tid nian til hessa hattøyna, ferdig ikke nian enn til hessa hattøyna, du er min tøy ikke enn fullt komen. Victor, han hever omtala i året vi, ferdig tid nian til høgtøyna, ferdig ikke enn nian. Han sier at året her, ikke enn. Han sier tøyinger en blanding av røyne vattni og alexandriska skrepo. Det skal ikke heldre ikke om. Jeg skal leva Guds år fullkomlig røynt. Det skal heldre være en loima bøk, vi bleidare permo, en fin bøk lukta så vel prent i Ånglande, og vel innbunden, ja, og så flott, som han den her tar nødjast og tja Victor Ero. Jeg vant det til munner for å være vel gjørt der, nå har vi akkurat finnet vidt at det er bare en samanløyma bøk vid papperspermo. Så er det sin skuffar det. Men det er ikke vi. Hun har gått så overfyrt høy. Skal vi se der konsumerer? Hun som hentan. Akkurat som støtt. Løyma. Men hun vil vel løyma. Det er bedre kvaliteter enn Nya Testamentet. Men hun minne enn Nya Testamentet, som fikk. Og 1 centimeter minne. Og løtt. Og bare pappur. Ja. Jeg har plasseret en stor blå kross fremst av her. Så stender heilige Bibelen jo her. Men det er det som det bløy. Johannes 6:39. But this spake he of the Spirit, for this spake he of the Spirit, which they that believe on him should receive. For the Holy Ghost was not yet given, because that Jesus was not yet glorified. The Holy Ghost, 6:39. Det er altså Bibelen sier. Men dette sier han andan som tar i tro og han skulle få. Til at enn var anden ikke komen. Bare anden. King James sier the Holy Ghost. Og Victor. Og han sier høyla i anden. Men det er altså bare anden. Anden, ikke høyla i anden. Det skal ikke slett om. Det skal standa, det høyla i anden, så skal det standa høyla i anden. Hverja til øynast og fyr. Og ikke anna. Det skal standa akkurat til retta. Hverkje møyr edla minne. Johannes 6:30. Nicodemus saith unto him, he that came to Jesus by night, being one of them, han som kom til Jesu om nottena. Nicodemus sier vi tar, han som kom til Jesu om nottena, verande i øyntorra. Om nottena stender ikke i Bibelen kjøtt all.
Viktor sier bara, han som øyna for avur hei væri tjahmånen. Øyna for avur. Hva sier så Dahl her? Han som fyrr var kommet til hans herra. He that came to him by night. Det er det som Bibelen sier. Og det er det som skal sige, første målet min. Hva sier så Luther i Johannes 6:3? Spricht zu ihnen Nikodemus, der bei der Nacht zu ihm kam, som til hans herre natt kom. Så står det 100% lykka. Altså. Vi kristne har finnet Guds år rive fra okkom. Akkurat som det stender med menns vau kom en avvinner og så i kveiti i veltena. Med menn har sov i 1800-tallet. Ta kom og væskat og hårst. Vi har en falskun tekst, griskun tekst, og sier hette teksteren, og finner å lumpa allan heimen til å fylgja dem. Det er slett teksteren. Slett ikke. Så er det disse stikkene som dals av Bibel setter klamper om fra Johannes 6:3 til Johannes 8:11. Så stender det at han, ja, så jeg har tatt brukt hans av Bibel. Hvis du sagt her, jeg har malet divida. Jeg var om å salast av alt her. Og nesten hver så jo stender, hesi åren stender ikke til den eldste og beste handritten. Ja, hvor stender det så her? Høyre det heim her, eller høyre det ikke heim her? Høyre det heim her, så lett det standa og ikke sette satans år under deg. Du hadde satans år, hever god nu sagt. Er dette noe Guds år, eller ikke? Jeg tar meg studjer opp ved det sjálvan. Vi talte kanskje til... Hatt det gjeva satan innpass i Guds år? Du finner ikke tøylukt og gjør King James Bibel. Ikke. Det stender bare akkurat som det stender. Stender bare lagt ut. Her ligger det. Og du leser det. Og du leser det og teker vitt i Guds høyleie år. Og det er det samme som du første førske King James, her ånka fotnoter nekrastan. Det er lukka mykje hva det mener. Det var to mener, det var nekra mener, ammadun, abbadun, pappadun, gommadun, eller pastoren tjata, er fløyt i hata. Hva sier god? Han sier det som stender i King James Bibelen. Tøy av tuttana. Johannes 24. I must work the works of him that sent me. Jesus gjør det verskene. Han har gjort versker. De verskene han gjør det deg. Lærersvennen gjør det deg 24, han gjør det deg, og han gav tøymen måtte gjøre okkur til hans navnet. Vegna han. I must work the works of him that sent me. Så har du hatt å si det at versker er Jesus her. Videre til møttakende pastoren. Først King James, jeg må virke verskene til henne som sendte meg. Luther, ich muss wirken die Werke des, der mich gesendt hat. Jeg må virke verskene til henne som sendte meg. Det er svanser Tjadal, vit og jeg gjør gjerningar hans som sender meg. Hatta gjør en gjerningskristendom, hatta bor en gjerningskristendom. Det her var vi slett ikke. Kristendommen er ikke en gjerningstrygg. Det er en nøyetrygg. Vi kommer til å fullgjørst versk. Men, som tryggvande, så tar vi det og ender nødja, det finnes jo Guds ande og jakon, så vil jeg vi gjøre versk. Og det er et ivesgått, det fløyer ut av oss. Guds lov, vi tok seg ikke det, vi strøyast ikke for det til bare. Det er like naturlig som til at en grøn som plantet inn i et tre, og alt annet i tre er livande, så får en saft ut, og ta i tøyen så kommer frukten ut, ta spøyrer, og frukten kommer her, og grønnen hokser ikke det, frukten honker bare her. Det honker i trenen, og frukten honker av tøy, og det strøyes ikke ved nekka som helst. Så sånn er det bare.
Viktor, Johannes 24, han sier jeg må gjøre verskansar som sendt meg hever. Han sier jeg, så hadde du sørst det han sikler i middelen. Men det her, lort ikke at alt til høyla Alexandrist, skal de slett om. Johannes 25, endan av versen, dost thou believe on the Son of God? Spyr Jesus han som han grøtt, som vil blindur. Det er altså Bibel, trus du av menneskesonen? Ikke Guds son her på en sagt du, han sier menneskesonen. Viktor hever her, son Guds. Det er rødt røyne og han ritten sier, son Guds, trus du av son Guds, spyr han her. Og så har menn sett det her, tar det var talt opp, og utom røyne og han ritten, nå kan man telja, tar det var talt hvordan ofta Jesus kommer fire, det talet kan bytas som skjei. Hvordan ofta god kommer fire, det talet kan bytas som skjei. Sonur Guds, öll tøl kan bytas som skjei, Heilig Anden kan bytas som skjei, Holy Ghost kan bytas som skjei, Øysene. Alt det høyla. Og i røynen Textus Receptus handrytun. Og så Øysene i King James Bibelen. Det er prekvun til at hon Guds år. Fyrst er hans skjei 5 Øysene. Hvis det manglar, så manglar Jesus som Guds år kom i holdt i øynafyr. Det manglar øynafyr, det taler fettelen i 6. Det skal være oppgjør skjei. Og øyne innanfyr første Johannes brev skjolt, kommer årene logos, altså året, the word. Teipa i årene kommer fyrir skjeiferer i første Johannes brev. Teker du første Johannes 5 skjei vekk, så fettelen i 6. Så er det ikke Guds år. King James Bibelen sutja vi til at mennesker tilbya Jesus. Johannes 9:38. And he said, Lord, Lord, I believe. And he worshipped him. He worshipped him. Tyska Bibelen Charlotter. Aber sprach, Herr, ich glaube, und betete ihn an. Betete ihn an. And worshipped him. Førska King James. Og han sier, Herre er tryggve, og han tilber han. Tilber det Jesus i Bibelen Kjadal. Men han sier, er tryggve, Herre, og han fettla knæne i fyrjunum. Han fettla knæne i fyrjunum. Er sikkert onkud du min løy fallna knæ fyrir onkrun. Det er mest ikke endelig til at det tilber han. Så annarkors tror man til at Jesus er godkommende kjøtt, eller ikke. Og jeg vet at han er det. Viktor sier, ta seg han er trygg vi Herre, og fallne i fyrjunum. Kanskje var han avhalsen, han datt. Ikke var det, men i King James er han ikke takket feil av. He worshipped him. Han tilbe han. Altså Jesus tilbe. Mævren tilbe Jesus. Halleluja. Johannes 22:32. Jesus answered them, many good works have I showed you from my Father. My Father. Så du Jesus hei, altså fra fægir munnen. Hvis du fægir en god fægir, vær fægir Jesus Kristus og en særlig hatt. Og en ta han var kommet i kjøttet av hjørna. Og en særlig hatt. Han var bokstavelig hans fægir. Men Alexanders han sier bare fra fægir noen, ikke fra fægir munnen her. Dal, mengar gaua gjerningar har vi sunt tikkum fra fægir noen. Ja, så var Viktor. Jeg vust mange verk har jeg vust tikkum fra fægir munnen. Han sier munnen her.
Så ångstan han friare. Åpenbart. Men det handler holdt her nere. Og det gav til ikke slett ikke. Hver sjå du? Johannes 14:4. And whither I go, ye know, and the way ye know. Hver færre, vita tid, og veien vita tid. Og hver færre vita tid, tar visst du hver han før, han før til feirsun, han før til himmens. Og veien vita tid. Dal. Og hver færre vita tid veien. Hatt nok anna. Hver færre vita veien til himmels. Nei, hver færre vita tid, og veien vita tid. Jeg sier ikke bare rødt. Anna kvart anna rett til hit. Nå er det Viktor, og her som færre vita til veien, han sier det samme som Dal, som Alexandriska Bibelen sier. Og skal vise at det King James er ikke ønsom at jeg sier at her tverrferer. Nå er det Bibelen til Luther. Und wo ich hingehe, hver henne færre, eller hver færre, das wisset ihr, det vet at dit. Und den Weg wisset ihr auch, og veien vet at det løsne. Så han sier løsne tverrferer, sagt du. Akkurat lukka som King James. Det den samme Bibelen. Det jo tver Bibler. Det ikke trutjar. Det egentlig tver. Det tvei stø som Bibelen som Bibler kommer fra, som kallas Bibler. Det er røyna ratta fra Antiochia i Syrielandet og i Konstantinopel, Byzantium, og for opp her, og kom ut til Europa, bønt åren, Sibautena. Og hin så fra Alexandria, kommet opp i Jøgnen Rom, i Jøgnen Vatikanen, ikke ondt alt, og i gnostiske Alexandria, og ha sett Antikrists i Vatikanen, at det og i perla, at det peras saman. Det falska skal nok finnast, og det røyna så, hos helst i åttanfyr, det helst i åttanfyr. Det rett at ting etskilt, ikke blandas saman. Da vi sutja at det heter det rett, og hatt det ikke rett, så røyna vi ikke blanda det saman. Alt gled. Nei, god vil ikke glad for det. Kan arbeide fyrir, falt ikke eller god, arbeid for god. Johannes 14:16. Even the Spirit of truth, whom the world cannot receive, because it seeth him not, neither knoweth him, but ye know him, for he dwelleth with you, and shall be in you. Og hva tøytning her at her? Han bor tjadekon, han tjad, he with til tjad. Han bor tjadekon, han okkara midlun, and shall be in you. Når kom han inn utdør? Og kvitusum, og ta blod filter. Da kom en susande vinter inn her, og tar man sundus tungur, lukka som klovnar av eldet, tungur av eldet, og setst av en torra, og kvann og av taimon. Og ta var atler filter, ta blod filter, ta kom anden inn utdør. Men æren til å være en torra midlun. Det vil si at her var torra midlun her, men søtter skulle det komme en utdør. Hatt skal være rett. Hatt det var Viktor, nei, Dahl ikke rett. Slett ikke. Han det for kjærst, og at jeg heter at det her. Til at han vil verande tjatikon, og utikon. Hva skal tatt det Hatt det gnostisisma. Hatt det gnostisk avvirkan i Bibelen til Dahl. Det gnostikeren lærte til at God bor i ætlum. Hva tikkvu og hva støyne? Hva tikkvu og hva støyne? Tar lærte til at God alt, og alt god. Og God bor i hver menneske. Lærte tar. Bibelen tja. Viktor, hvis det kan kallas til. Tog han være tjatikon og skal være. Skal være, vi Han skjuter det ikke ut i framtiden.
shall be, man skiljer at her, hadde framtøyer litt. Førska King James sier, ty at han bor tjatikon og skal vera vi ett uitikon. Til ta kjemur. Og ta kom så. Jesus ble krossfestor og holdt trus det skjøttene. Han røys opp, og han var tjata om 40 dager, og så bøyde det, og 20 dager til å holdt trus det skjøttene, ta kom hele anten. Kvutsuna. Pentekost. Penta merker holdt trus. Luther, aber kennet ihn, men tid kjenner han, den bleibet bei euch, til han ververande tjatikon, bleibet, han ver tjatikon, und wird auch, und wird in euch auch, und wird in euch sein, og skal bløy uitikon, men til vera vi ett. Så at faktisk rett. Han ver verande til mittlun og skal lukka som bluva. Men til avkommen tog. Shall be in you. Ja. Johannes 4:28. Sørste helt, eller enden av tog. I go unto the Father, for my Father is greater than I. My Father. Så han sier ofte i King James, my Father. Det minner dere nå at Jesus har et sånt fæger-soner forhold. Altså han kallar God ikke bare fægerin, lukka som falsklærere vilja lære. Frimurere tås om the fatherhood of God and the brotherhood of man. Akkurat som God fægerin til ötlun, og öll Guds bøtt, og det bare det. Passa slett ikke. At han ikke dreimer til som vreka god, og vreka veien til god, vreka Guds frelse, og det ikke Guds bøtt. Det bøtt vrøyenar. Det vrøyenar bøtt. Dal at færre til fægeren, tog at fægeren større enn jeg. Fægeren, ikke fægermoen, sier han her. Han sier bare fægeren. Og Victor, at færre til fægeren, tog fægeren større enn jeg. Han sier ikke fægermoen. Sars du? Her svipsar Victor. Men Luther, okay, han sier bare der fater her point. Han sier ikke mein fater. Men King James Bibelen sier my father is greater than I. Men ta gamla danska, som også en textus receptus Bibel, hon sier Ti min fader større enn jeg, min fader. At det prekkum til at her er noen handel som sier my father, min fader. Og det textus receptus handel. Ja. Johannes 16:20. Of righteousness because I go to my father, and ye see me no more. Rattvuse av tog at færre til fægers munns, og til suttja meg ikkje møyra. Her sier det altså, rattvuse av tog at færre til fægeren, ikkje til fæger munn. Victor sier altså fæger munn her atter. Det skal være rett. Det skal være fæger munn. Johannes 16:16. A little while, and ye shall not see me, and again a little while, and ye shall see me, because I go to the Father. Because I go to the Father, manglar.
og i Alexanderskum Biblium. En liten stund, og til skulle ikke sjå meg, og atter en liten stund, og til skulle sjå meg. Jeg tog etter færre til feiren. For dette er førskrikken James. Dal. Om lilla stund og til suttja mig ikke langer, og atter om lilla stund, ta skulle til suttja meg. Ferdig. Ikke jeg tog etter færre til feiren. Så var det signa. Det er morgen ikke. Da Victor lutla stund så suttja tid med ikkje langer, og atter lutla stund så skulle de suttja med. Jeg tror at det ferdig ferie manglar. De heilige skrift, jeg får ikke lese alt verset, men det sørste, den ich gehe zum Vater, det stender her, because I go to the Father. Gamla danska. Ti jeg går hen til Faderen. Textus Receptus er fotlære, hever flere år, som ikke mangler, og hever tusendavis, 5.000 og over 5.600 vittner. Alexandersko perversjoner hever 44 eller 45 av øyne vittner. Guds Bibel hever 5.600 øyne vittner. Her stand jeg. Og jeg prøver ikke at lære meg grekst og hebraist og for å graupa og i tusendavis av handrytun. Jeg har finnet ikke Guds ord. Jeg har det her, og heimsmale enda tøyeren der. King James, fullstendig rett, line upon line, precept upon precept. Og det har vi ikke tøy til først, og mer lukka folk for helter, til det var god som bæmme. Johannes 16:23. And in that day ye shall ask me nothing. Verily, verily, I say unto you, whatsoever ye shall ask the Father in my name, he will give it you. Førska King James. Og til det skulle tid ombya meg ønske, sannelig, sier tikkun, hvert som helst til skulle ombya feiren og i mine navne. Han vil djeva til tikkun. Så at vi bya og i hans navne. Vi bya feiren og i Jesu navne. Hatta lærer okkur om hvordan vi bya. Hva heldur du hese på i klottane sia? Altså, tar jeg var sett oppult her, og mange ærestane. Nå leser jeg Victor. Hva til så bya feiren om, skal han djeva tikkun og i mine navne. Ta oss vi bya feiren om det, og han djeva det og i Jesu navne. Og hetta var mer djive og i Jesu navne. Når vi bya i Jesu navne, ta få av det. Så er det jo hver heldig høver rångta det her utan Satan. Satan høver rångta det her. Hatta sier ikke det samme. Ta oss vi kunne bare bya god om akkurat, så får vi det og i Jesu navne. Forresten, så er det og spjaldur og sånne stendur fra Jesus, eller jøkne Jesus, og jeg ber slik en gang i Jesu navne. Heldur du først ta? Jeg behøver ikke. Og spyr bort om ikke Victor, om Dahl ikke sier det samme. Hva til så bya feiren om, det skal han djeva tikkun og i mine navne. Piss og papur. Nå leser jeg Luther. Det sørste. Så den Vater etwas bitten werdet in meine Namen. Sørst du? Bia feiren og i mine navne. Så wird es euch geben. Så wird det ikke givet. Hatta kludra ikke Luther. Han sa ikke dobbelt. Man kan ikke flyta tingene. Det eneste som tar jeg har snakket om åra ræfylgjo, så det 2 år til år Guds eller Guds år. Til lukka som her til standa, men skal det være år Guds eller Guds år. Lærersvånen hans eller hans lærersvånen. Til ånga det her i vår, jeg har ikke flott Guds år akkurat som mer funnet for godt. Jeg behøver ikke.
Det er ikke funnet på gjørst. Nu er det gamla danska, at vad som helst i øynene året, trygg du et løy, whatsoever, vad som helst i øynene året, akkurat som i første King James, hva som helst i øynene året. At vad som helst i bede faderen om i mitt navn, skal han give etter. Bede faderen om i mitt navn, skal han give etter. For jeg viser at du kan ha det her, vad som helst, at det stender her. På ja. Vers 23. Her. At vad som helst, i bede faderen om i mitt navn, skal han give etter. Vad som helst i øynene året. Akkurat som i første King James. Hva som helst i øynene året. Hva som helst. Ja. Og det er sjående som i King James. Whatsoever. Ye shall ask the Father in my name. Whatsoever. Det er lengt år. At det står compound år, sammansett år. Men hatt er således er grikstøysene. Det var øyla samansett. Og i det sier man ønsker bare whatever. Men av bibelskomalig er det whatsoever. Og gamle danskene er det lykka, sånn dansta. Hva som helst. Og i Guds bibel er det årene som telja. Johannes 16:8. These words spake Jesus and lifted up his eyes to heaven. First King James. Hesi år tala i Jesus, og lytti opp eionsøynun til himmens. Hesi år, these words spake Jesus. Ikke hetta sier han, nei, han sier hesi årene, dup. Og det er just det som du først, og det er just det som er tøyt. Johannes 16:12. While I was with them in the world. Jesus kom, han kom ned her, han var tjåken av hjørnet, og så får han opp til himmens. While I was with them in the world. Men jeg var tjåthøymen i høymen, og i høymen manglar, og i alexandriskun perversjonen. Nei, bare kallar det perversjoner, til hva det er. Dahl sier, ta jeg var tjåthøymen, var hva du tar i navnet høymen. Ja, Jesus kommer nu. Men han kommer i andan. Vi andan. Men ta var han fysiskt og i heimen. Hatta ber at du vittnesbord om til at god gjørdes kjøtt og dvalst oppra middelen. Vigile løndar dem er godlig løygans. God vær til kjennergivende kjøttene. Fyrsta Timotheus 3:16. Viktor, medan jeg var tjatøymon, var vart til teg. Teg. Gjemmer kraft. Lærersvånen her. 16:12 og Luther. Die weil ich bei ihnen war in dem Welt. Nei, in der Welt. In der Welt. Vi har med gamla danska. 16:12. Da jeg var hos dem i verden. I verden, sa du, hvert år. Hvert år skal være vi. Annars er det ikke Guds år. Johannes 16:16, og ser det kjent vers. Sanctify them through thy truth. Through thy truth. Halgat hår jøgnun sannløyga tuin. Hva sier så Dahl? Halgat hår u sannløyga nun. Ikke sannløyga tuin. Hatta var Viktor orsaka. Nujum Dahl. Halgat hår u sannløyga nun. Kan man så Luther säga? Heilige sie in deiner Wahrheit, deina til tuinun. Halgat høyr i tuinun sannløyga. Hellige dem i din sannhet, gamla danska. Så du King James og Luther og gamla danska er lykka til den rette Bibelen.
Hitt alexandriskar perversioner som Satan kan skøyna seg ved nere i høyte hul helvete i allar ræver. Kvørst morgla minne, amen, amen, amen. Johannes 16, 21. That they may be one, as thou, Father, art in me, and I in thee, that they also may be one in us. Til at året one, 1744 som manglar i alexandriskun handritum. Jeg tar allir med å være ått, og så to feir erst i mer, og ui ter, jeg tar òsne med å være ått og i okkon, hatt var altså førska King James. Hun tøyt år for i år. Jeg har ikke brukt Google Translate. Jeg har brukt mine egne år, når mine egne eier mange, år for i år. Ja. Så er det, hva så er det snir, Dal, Seijan, hva var det, 21. Jeg tar allir med å være ått, at ans og to feir erst i mer, og ut her, tar òsne med å være ui okkon. Og i ått manglar, jeg tar òsne med å være ått ui okkon. Det er altså Victor vi her. Så jeg stod manglar her og der i est og vest. Lujist pura onkon. Det kan ikke leva vi. Det er ferdig helst å leva vi. Nå har vi ikke finnet Guds ord. Det er ferdig leva vi. Og leva av. Vi atlar over. Amen. Johannes 21, 15, 16 og 16. Her stendur så i King James. Til enden av de 3 versjonen. He saith unto him, feed my lambs. He saith unto him, feed my sheep. Jesus saith unto him, feed my sheep. Feed. Han ber Petur her, djeva seiesøynen at eta. Og hva merker det? Det merker det at Petur skulle det som han har lært av Jesus, det som han dodde, det som Jesus har lært han, og det som anden for å lære han, han visdommer og gledebåskapen, det som han dodde, det skulle han djeva, han skulle føa. Ta i det kom sammen, så skulle han være en som lærte og prætka i. Til han var en apostel. Det er det eneste han merker. Henda Bibelen tja Dal, heter han katolst lost. Heter han katolst lost. Til han ber Petur her, her stendet til, ver hyre tja seg i munnen. Og i vers 16. Vers 15 sier røkta lamp munne, røkta deg. Til han ikke vil gjøre dem at etta. Så er det feed my sheep, det hever vi å gjøre, det hever vi Guds år å gjøre. Lær deg, prætika for dem. Men røkta, det er det her humanistiska. Og sier han også røkta lamp munne. Og i 16 sier han, ver hyre ikke sier munnen. Og Bibelen kjøtt all. Hyre. Det er akkurat som katolikkene sier at Peter var første paven, det var han overhøver ikke. Han var aldri noe i Rom. Hva sier Victor her? Jeg råkner ikke vi at han er så lengt ut som at det er. Føl lampmøyne. Jo, han sier det. Ver hyre ikke sier møyne. Og så sier han, fø sier møyne. Ver hyre. Hyre. Jeg fyllte ikke Peter i det eneste veit. Min hyre er Jesus. Så er det Luther, hva sier han? Weide meine lemmer, weide meine schafe, og weide meine schafe, akkurat som i King James. Før seg mun, før lamp mun, før seg mun, og før seg mun. Gamla danska. Vakt mine lam. Men hon sier, vær hurtig for mine far. Det er ikke blanda her på en torst. Det er også en kyrkjebibel. Vakt mine far.
Men det var det ikke, det stendte ikke King James, og heller ikke Luther. Så det er altså som han som sier bare, som ikke sier ver hyre tja. Men som sier det samme trudja for, før Seimon, før lampen, før Seimon og før Seimon. Ja. Hatt er Bibelen. King James. Skaffa deg en sånne. Annars fast du først King James i postkassan. Ja, hvis jeg kan. Til det eneste jeg vil leve for. Det er det eneste som er verst å leve for. Jeg tenner Jesus ut i kattet han og giver meg. Og da gjør jeg, så da fløyter etter hver som mål til minne.